Sentralisering en trussel for beredskapen i Norge. Politi, brann- og redningsvesen og ambulansen må være i nærheten av folk. Senterpartiet stemte mot politireformen i Stortinget, fordi vi kunne ikke akseptere den voldsomme sentraliseringen som det ble lagt opp til. 120 lensmannskontor nedlagt, og nå det brannvesenet som kommer først til stedet når det har skjedd noe alvorlig, ikke politiet. Vi trenger politifolk som spesialister på å etterforske vold og overgrep mot barn, på datakriminalitet, og vi trenger et nasjonalt beredskapssenter. Men vi trenger også politi i lokalsamfunn over hele Norge. Vi kan ikke velge mellom et forebyggende politi lokalt i hele Norge og et spesialisert politi som sitter på data i de største byene. Vi trenger begge deler. Regjeringen har også lagt ned nesten halvparten av passkontorene våre. Nå må folk stå i ekstreme køer, ta seg fri fra jobb og ta barna ut av skolen bare for en enkel tjeneste som å skaffe seg pass. Det er også planlagt sentralisering i domstolene, i kriminalomsorgen, i sivilforsvaret og innenfor brann og redning. Senterpartiet er helt klar på at ny teknologi, nye metoder og digitalisering en viktig del av framtiden i justissektoren. Men det kan ikke erstatte politi, brann- og redningsvesen nær folk. Sentralisering ikke svaret på alt. Vi trenger politi, brann- og redningstjeneste og domstoler i hele Norge. Vi trenger et politi som ute blant folk og ikke bare sitter inne på kontor. Det det som skaper et trygt samfunn.